Salvation Army couldn't hold me back. They're gonna rip it off, taking their time right behind my back. And I'm talking to myself at night because I can't talk. Okay. Back and forth through my mind behind a cigarette. Good night. And a message coming from my eyes says, leave it alone. Hi. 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 Okay. Mala. Hi. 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 Sånn! Ja, ok, det er egentlig også. Skal jeg ikke sånn? Ja. Jeg skal ligge mitt. Jeg ligger her. Vi tar veldig lyst til mitt. Vi skal få lov til det. Nice. Nei, jeg er ikke det. Du må få en kjempefin hop. Sånn. Tusen takk. Det er snilt. Nydelig. Det er ikke noe at det er klem som faktisk er i løpet. Ha det da! Ha det. Genialt.